I denne filmen skal jeg prøve å forklare deg hva OneDrive er. OneDrive, det er selve navet i Office 365 fra Microsoft. Det kan godt sammenlignes med den gamle filbehandleren. Men til forskjell fra tidligere, når du lagret på harddisken på datamaskinen din, så var det jo bare du som hadde tilgang til det. Sånn kan det godt også være i OneDrive. Men her har vi også muligheten til å dele med andre og samarbeide med andre. Så her må man ha tunga litt rett i munnen. Så er det en annen ting som er forskjellig fra den harddisken som var på den bærbare PC-en din. Det var at den er jo fysisk til stede i rommet sammen med deg. OneDrive, det kalles for en skytjeneste. En gang for lenge siden så var det noen som tegnet internett som en sky. Og harddisken defineres da nødvendigvis at den er i skyen. Fysisk så befinner den seg jo ikke i skyen, den befinnes i en eller annen datasentral inne i et fjell, et eller annet sted i verden. Og så finnes det x antall steder som har backup av disse filene. Men vi sier at det er en skytjeneste fordi at harddisken ikke fysisk er i det rommet vi befinner oss. Det finnes et annet sted koblet via internett for å få tilgang til disse filene. Disse filene er sikre, de er beskyttet med brukernavn og passord, og det finnes en databehandleravtale som gjør at ikke Microsoft misbruker eller deler filene dine hvis ikke du eksplisitt ber om det. La oss nå gå inn og titte på OneDrive. Jeg trykker på OneDrive, og da kommer jeg inn i oversiktsområdet der jeg har filene mine. Her inne så har jeg alle mapper og filer som jeg har lastet opp tidligere. Hvis du ikke har lastet opp noen filer tidligere, så begynner du i Prøysenland med blanke ark og farvestifter til. Når man skal opprette noe i OneDrive, så er det å trykke på den som heter ny. Og da får du flere alternativer. Du kan opprette Word, Excel, PowerPoint, OneNote, Forms og så videre. Det er alltid lurt å tenke at man lager en typ mappestruktur på filene sine. Men man skal heller ikke få mappesyken at man lager en mappe omtrent for hvert dokument man trenger. Det er lurer å heller opprette mappene fortløpende. Men nå skal jeg for eksempel tenke meg at jeg skal lage en mappe som jeg skal dele med mine kolleger i klasse 3A i forhold til ukeplaner. Så jeg lager meg en mappe. Og da skriver jeg navnet på den, 3A, ukeplan, kaller jeg den. Og så trykker jeg på opprett. Da har jeg opprettet, som dere ser her nå, mappen 3A, ukeplan. Den, hvis vi titter lengst bort ut, så er den laget for et par sekunder siden av meg, Magnus Nord. Nå, hvis jeg ønsker å dele den med andre, så kan jeg gå her og dele. Da klikker jeg til venstre for 3A ukeplan, og så går jeg opp, og så velger jeg del, trykker på den knappen. Da kan jeg skrive inn e-postadressen til de jeg ønsker å dele med. Nå skal jeg for eksempel dele med kollegaen min Ilka. Da skriver jeg Ilka inn her, og så får jeg opp Ilka og trykker på den. Og så kan jeg fortsette å legge til enda flere. Jeg kan også velge å kopiere en kobling som jeg velger å sende på e-post til de jeg ønsker å dele med. Da trykker jeg der, og så vil jeg da fått opp en delingskobling som jeg hadde trykket på kopier, og så vil jeg sende til noen andre. Men nå var jeg altså inn på del, og da var det Ilka jeg ville ha inn. Skriver Ilka, trykker på den, og så trykker jeg på send. Og da har Ilka fått tilgang til denne mappen. Hun får en e-post, og så får hun en link hun kan klikke på. Hun kan også gå inn i OneDrive. Hvis hun går inn og velger den som heter Delt med meg, og man får hele tiden da opp da filer og mapper med dem som andre har delt med deg i forhold til OneDrive. Da klikker jeg meg her inn i ukeplanen igjen, og så trykker jeg åpne. Da er jeg inne i mappa ukeplan. Nå skal jeg opprette et Word-dokument inni denne mappa, og da går jeg på ny, og så trykker jeg på Word-dokument.
Og da det lurt allerede nå å gi denne fila et navn. Så da går jeg inn på fil, lagre som, gi navn, og så skriver jeg ukeplan. Og så sier jeg OK. Det finnes også en enklere måte å gjøre det på. Som vi ser på toppen, så har den nå forandret navn til ukeplan oppe på toppen her. Hvis jeg bare går inn og trykker ukeplan, og så skriver jeg uke, og så bare klikker jeg et annet sted. Ukeplan. Nå skal ikke jeg lage noe oversikt over denne ukeplanen i Word, men bare vise her at nå har jeg gitt et filnavn, og jeg har skrevet inn ukeplan som et titel inne i dette her. Vit at når vi befinner oss i skyløsningen hos Microsoft, så det alltid sånn at den lagrer automatisk. La oss gå tilbake til OneDrive og nå se at den ligger der han skal høre hjemme. Da går jeg bort til venstre, trykker på den som ser ut som en gammeldags telefontastatur, trykker jeg på den, og da kan jeg få lov til å gå inn og velge OneDrive. Da kommer jeg tilbake til navet mitt, filoversikten. Hvis jeg nå går inn i ukeplan, så ser dere at Word-fila ukeplan uke ligger der allerede. Når vi skal lage en ukeplan, så lager vi en mal ferdig, og da kan det være greit å kunne kopiere den. Da trykker jeg på foran her, og så velger jeg kopier til. Og da må jeg gå og velge hvor jeg skal legge den fra meg. Jeg går bort til høyre, går inn og velger igjen ukeplan, og så trykker jeg på kopier hit. Og da vil vi se at da har jeg fått uke 1 som han automatisk nummererer på, og så kan jeg gjøre den operasjonen flere ganger, og så går jeg inn og så forandrer jeg navn til at det blir uke 1, uke 2, uke 3 og så videre, slik at det passer til det jeg eventuelt ønsker å gjøre. Hvis du ønsker å slette en fil, da går du bort her, klikker på valg av fil, og så går du her og trykker på slett. Og så velger du slett. Hvis du ønsker å laste opp en fil fra den lokale harddisken din på PC-en til OneDrive i skya, så den enkleste måten å gjøre det å velge funksjonen last opp. Her kan man velge mellom man vil laste opp en fil eller en mappe. Vi skal se på begge deler. Jeg trykker på filer. Da må jeg bla meg fram til det stedet der jeg har fila. Jeg har lagt den fra meg på harddisken nå under en annen mappe som heter ukeplaner. Og da vil jeg ha opp denne standard ukeplan, og så velger jeg åpne. Da tar dette litt tid, og så lastes den opp til datamaskinen. Hvis jeg ønsker å gjøre det samme med en hel mappe, ja, da går jeg ut og trykker last opp, og så velger jeg mappe. Vær klar over at den funksjonen finnes ikke i alle nettlesere. Du av og til, så for eksempel Internet Explorer, så får du ikke tilgang til dette her. Men jeg bruker Chrome, og her fungerer det. Jeg går inn, velger mappa ukeplaner, og så velger jeg OK. Og nå laster jeg opp hele den mappa. Dette kan selvfølgelig ta litt tid, da det sånn at den inneholder flere filer. Vi kan også laste opp et utvalg av filer fra en mappe. Jeg skal vise nå hvordan vi gjør det. Vi går inn i last opp, velger filer, og så hvis jeg holder kontrolltasten inne på tastaturet, og så klikker jeg på de filene jeg eventuelt ønsker å kopiere, så kan jeg gjøre et utvalg av filer, og så velge å åpne og laste opp de. Hvis jeg for eksempel her vil ta fra nummer 5 til 10, så trykker jeg på den fila med nummer 5 en gang, så går jeg til nummer 10, men før jeg trykker på nummer 10, så holder jeg shift-tasten inne, altså pil opp på tastaturet, holder den inne, og da merker jeg mellom disse to punktene, og så velger jeg åpne, og så laster jeg opp disse filene. Og til slutt så vil jeg nevne at du har også funksjonene med å kunne, hvis vi trykker her på en fil, så kan vi velge å flytte og gi nytt navn, og så videre. Men for å få til det, så er det alltid viktig å velge mappa eller fila på forhånd. Og så var det dette her, at skal du samarbeide med noen, så det lurere å dele en hel mappe der vi samarbeider, enn å dele en enkelt fil. Hvis du skal slette filer, så det lurt at du fjerner delingskoblingen før du
slette fila, ikke på grunn av deg selv, men for grunn av at den du samarbeider med vil fortsatt kunne se fila, men ikke kunne se noe innhold etter at den slettet. Ønsker du å åpne en fil, så klikker du på fila. Da får du den opp i skyversjonen av Microsoft Word. Hvis du ønsker å skulle redigere denne fila, så må du bort her til høyre og trykke på Rediger dokument. Og da har vi valget mellom redigeren i nettleser eller å redigere i vanlig Word. Og personlig så må jeg fremdeles si at jeg liker best å redigere i vanlig Word-dokument. Da trykker jeg på Rediger i Word, og da åpner, nå sier jeg at den skal huske dette valget mitt for neste gang, åpner Word Desktop. Og da går det litt tid, så må jeg si ja på et spørsmål, og så åpner vanlig Microsoft Word seg med den aktuelle fila. Og så kan du skrive inn på vanlig måte, men husk når du i skrivemålsversjonen, så må du opp i venstre hjørne og trykke på lagre. Dette lagrer det seg ikke automatisk selv, sånn som i skyversjonen.